President. Stortinget behandlet våren i 2009 stortingsmeldingen om en sammenhengende svangerskap, fødsel og barselomsorg, og det ble gjort viktige vedtak som skulle bidra til å sikre bedre kvalitet og pasientsikkerhet i fødselsomsorgen. Nå, snart 4 år senere, er det ingen bedring i jordmorberedskapen og følgetjenesten. Det er stor mangel på jordmødre i kommunene. Jordmorbemanningen ved de store fødeklinikkene er ikke økt til tross for en økning i fødselstallet. Og i barselomsorgen er det avdekket en betydelig gap fra tidspunktet mor og barn utskrives fra fødeavdelingen til helsestasjonen er satt i beredskap for å følge opp familien. Og helsetilsynet sier det veldig klart at et brudd i tjenestetilbudet så kort tid etter fødselen truer pasientsikkerheten. Er representanten Toppe tilfreds med regjeringens oppfølging av Stortingets vedtak på disse områdene for snart 4 år siden for å sikre en bedre og tryggere forhold spesielt for kvinner i distriktene? Toppe, vær så god. Ja, president. Først har jeg lyst til å si at jeg deler den bekymringen som representanten Sonja Sjøli har sagt både her og i flere andre sammenhenger. Og jeg synes det er veldig bra at hun er en pådriver for å få en bedre svangerskap, fødsel og barselomsorg i Norge. Det er en del ting som blir påpekt her i forhold til både følgetjeneste, bemanning på klinikker og barseltilbudet, som jeg vil si vi ikke er i mål om, og her må det fremdeles store forbedringer til. Jeg er glad for å nevne tilbudet på de store fødeklinikkene. Vi er mest opptatt av de små, men det er også store utfordringer på de store. Nå har jo en varslet fra regjeringens side kommet en sak i forhold til finansieringen på jordmødre i kommunene. Jeg tror at det er et grep som kan føre til at det blir lettere å rekruttere jordmødre i det kommunale helse- og omsorgstjenestetilbudet.